Da vi sjekket vannstanden i sjoa i dag. Hver vannstand har jo litt forskjellige sikringstiltak, eller medfører forskjellige sikringstiltak og forskjellige strekninger vi bruker. Da er det ganske mye utstyr som skal pakkes foran en slik tur. Vi har veldig god varm luft i dag, men elva er kald, så vi pumper båta veldig hardt. Men vi tar den bare litt grann her nede på basen, og så pumper vi dem ekstra rett før vi setter dem på elva. Vi har med oss masse utstyr som vi håper vi aldri får bruk for, men allikevel er med på hver eneste tur. Og noe av det er jo kjekt å ha, men det er noen dramatiske ting nødvendigvis også, da, som skjer. Som for eksempel sjokolade, når vi stopper og koser oss litt. Sesongen vår er veldig lang, 5 måneder faktisk, fra 1. mai og ut september. Og derfor så passer det dårlig med studiepauser, men derfor så bruker vi heller da internasjonale guider som har det som yrke og som jobber med det hele året. Mange tror at rafting er en livsfarlig sport eller aktivitet. Det vi ser er jo at målgruppa for rafting er jo større og større. Vi har med oss alle slags folk. Og det er turer som kan tilpasses alle fra 7 år og opp til 100 for den delen. Let's go rafting! Rafting!